fant i forrige time at for at vi skal ta ut 100 000 de 10 neste årene og renta 7, så må vi ha satt inn 702 000 i banken. Så hvis vi setter inn 702 000 i banken på et tidspunkt, så kan vi leve på 100 000 de 10 neste årene. Og da skal vi gi det en tolkning, dette her. Vi skal gi det her en tolkning. Og det her er noe som er veldig viktig å forstå. Det er altså sammenheng mellom matematikk og resultatet. Og hva det her betyr på den andre siden i det virkelige liv. Og i denne sammenhengen er en økonomisk sammenheng. Og et helt tilsvarende i en logistisk sammenheng. For eksempel petroleumlogistisk sammenheng. Når vi ser her på økonomi. Så ser vi at 702.358 kroner i dag, det er ekvivalent med 100.000 nok hvert år de 10 neste årene. Dette er tolkningen. Dette er et kort versjon av tolkningen. Og det er strengt fra et økonomisk synspunkt, så er dette akkurat ekvivalent. Det betyr ekvivalent, betyr at pila går begge veier. Det betyr at dette er økonomisk sett nøyaktig samme verdi. Forutsatt at renta er konstant i alle 10 årene, så er det sånn at om vi har 702 000 i dag, så er det nøyaktig samme økonomiske verdi som om vi får 100 000 de 10 neste årene. De har på øre samme økonomiske verdi, og det er tolkningen. Og det vi 702 000 i dag, det er selvfølgelig det vi kaller nåverdi. Og da ser vi, og det skal vi holde på mye med også i øving, i hvert fall øving 6. Det er at penger, sin verdi, det er en funksjon av tida. Altså, jeg kjente uttrykket, tid er penger, det har faktisk en relevans å si. Og det kan tolkes på flere måter, og en måte å si at det har en relevans, det betyr at penger sin verdi, det er avhengig av tidspunktet du ser på. Og det er rett og slett fordi at det å bare ha penger eller låse penger, da har vi rente. Og derfor så er verdien, den økonomiske verdien av penger, en funksjon av tida. Så om jeg har en million i dag, så er det relativt vanlig. Det er mange som har en million i dag. Men om jeg har hatt en million på 1800-tallet, så har det vært eksepsjonelt mye penger. Da ser vi at tid og penger, det er en sammenheng. Så det her er en nåverdi, og vi kan også skrive det her ut med ord, sånn som vi gjør i kompendiet. Og da blir det noe sånt. Altså dersom vi setter inn i banken 702 000 i dag med 7% rente, så kunne vi vært år i 10 år fremover, ta ut et beløp på 100 000. Men når det gjelder tolkning, så er dette her greit. Dette er kort og bra nok, akkurat på det her. Du kan velge om du vil skrive det sånn halvmatematisk, eller om du vil skrive det med ord sånn som dette, det kan du bestemme. Så synes du det ene er bedre enn det andre, så gjør det. Det kan hende. Skal være hvert år, ja. Skal vi se hvert år, ja. Du har fått tavla heldig hvis det var trykkfeil og ikke kompendiet. Det er sånn trykkfeil i kompendiet. Er det, ja. Så tenkte du å si at det var noe galt med krittet, men det kan det ikke være da. Ja, her står det hvert. Ja, men det er oppe på det. Der, ja, står det, ja. Ja, da er det ikke krittet sin feil. Ok.
Greit, det var en kort og enkel oppgave, men da ser du da, fordi at vi har gjort den store, tunge teorien I forrige time, med disse figurerne og sånne ting, som gjør at vi nå kan bare anvende oss av dette der. Og da blir det her egentlig bare en linje, kanskje to linjer, så vi ferdig. Men det mye tung teori bak dette her, det så vi I forrige time. Men det dette som så bra, at det egentlig vi trenger, det bare å identifisere, vi I den ene situasjonen, eller den andre. Og så det bare spørsmålet, ok, vi bare finner den rette formelen, men uten at det blir for mekanisk, så må vi også forstå ja, hva som bak formelen. For vi husker jo også at det her, så ser vi at, ok, bare vår åpen formelen her, så vet vi at det som ligger bak her summen av en geometrisk rekke. Og grunnen til at den her kommer ned I kjelleren, da man manipulerer hvem man enere av noe over noe, og så videre. Så hvis de får litt mer kompliserte spørsmål forbundet med den formelen her, så greier jeg å faktisk svare på det, for jeg skjønner hva som backstage på den formelen her. Derfor så kan det ikke bare være mekanisk heller, vi må skjønne hva som foregår behind the scenes. Det var et eksempel. Og så kommer vi på neste side, side 281, hvis alle slår opp der, på side 281, så kommer vi nåverdi ved utbetaling til evig tid. Og da tror jeg har lyst til å spandere og viske litt her nå, for det særdeles uøkonomisk tavleplass dette her. Og hvis vi gjør det, så det 6, 3, 4, K0, når N går mot uendelig. Og da tar jeg åpningsspørsmålet, hva N for noe? Hva det som går mot uendelig? Hva N? Antall? Yes, det antall terminer. Så antall terminer, det går mot uendelig. Og da skal vi se om det sant det jeg sa I forrige time, at den formelen vi hadde, det sier det meste. Så hvis vi tar og skriver opp formelen fra forrige time, så var nåverdi ved utbetaling, så var den gitt ved k gangen her, 1 minus, så bare skriver vi opp formelen fra formelsamlingen, eller hva det skulle være, sånn. Og vi kan alltid si sånn at en rente jo alltid positiv. Det ingenting som heter null rente. Det tror jeg ikke har eksistert I noen gang. Så forutsatt at, og den her vil gå mot når n går mot uendelig, forutsatt at renta positiv, ekte positiv, altså større enn null. Og vi har ikke snakket om null rente her, men dersom renta positiv, hva kan du da si om, hvis vi ser bare på den der først da, bare på denne. Hva kan du si om den der når n går mot uendelig? 1 pluss rente, som positivt, oppøyd I n. Hva går den oransje sirkelen her til I den grensen når n går mot uendelig? Den går mot et tall. Ja, I hvert fall til en viss grad et tall skal jeg ta seg. Det går mot null, så det var ikke et dumt forsøk. Det jeg skal til å si nesten, men det det inverse av null, skal jeg til å si, så det ikke så langt unna. La oss se på det. La oss si at renta for eksempel 5%, så det 1 pluss 0,05, ikke sant, oppe I ente. Og det kan vi skrive som 1,05 opphøyd I ente. Så tar vi og prøver det der. Hvis n 30 år, kan alle ta opp kalkisen og gjøre samme som jeg. Bare prøver vi. 1,05, da renta 5%, opphøyd I, la oss si, 30 år. Sånn. Det ganske mange år da. Kan vi se hva det her går mot? Da får I dette tallet. Ok. Så hvis jeg skriver 30 her, så det her lik 4,3. Får dere 4,3? Ok.
Så tar vi 1,05 oppe i 100 år. Så står det 100 år i banken. Kanskje kan faktoren der bli da oppe i 100. Oppe i 100 da får jeg dette 131. Ok, og så tar vi, får dere det? Dere får det samme? Så tar vi 1,05 oppe i 1000 da, det står i 1000 år i banken. Hva blir den faktoren der da? 1000. Oi. Hvordan tallet sa? Først, får dere det samme tallet? Opp med hånden alle som får det tallet der. Ja, så jeg vil spørre, får dere E her nå? Eller rekke opp hånden alle som får E? Ja, ok. Eller rekke opp hånden alle som får 10 der i stedet for? Ja, men det er noen har 10 og noen har E. Men det er altså samme tingen. Det var bare avhengig av hvordan kalkulatoren displayer det. Så det er viktig at vi ikke blir fintet av det der, for vi kan avsløre det at de satt i går og laget en eksamensoppgave. Så jeg har kommet halvveis. Så det er mye viktig som vi må kunne den natten. Så jeg er i gang. Men det som er hovedpoenget her, det er at vi må kunne håndtere sånne tall. Og det her betyr 1,54 ganger 10 opphøyd i 21. Og er det et stort tall, eller er det et lite tall, eller hvordan tall er dette? Stort eller lite? Det er stort, ja. Det er gigantisk. Det her betyr? Det her betyr at det er 1,5, og så 21 nuller. Så det er enormt stort. Så det betyr at du som foreslår at det går mot null, det går ikke mot null, det her går mot uendelig. Men det var ikke så langt unna, fordi at riktig. Så det er 1 over et stort tall. Det går mot null. På samme måte som at du har her, da, hvis vi tenker på det her, så blir det her 1 delt på 1 pluss r i nt. Det går imot, hvis vi ser på dette tilfellet, da, 1 delt på 1,5 ganger 10 oppe i det 21. Og det her er et kjempestort tall. Og hvis du har et kjempestort tall, så er dette her samme som 1 delt på 1,5, og så forferdelig 21 nuller, et gigantisk tall. Og 1 delt på et gigantisk tall, det er tilnærmet lik 0. Altså det går mot 0 i den grensa når det angår mot uendelig. Så dette her, hvis vi ser på dette tallet, 1 over, så går dette mot 0. Og hva står vi igjen med da? K ganger 1 minus 0 delt på R, som er samme som K delt på R. Ferdig. Ser dere at jeg holder litt lovnaden min? Det er at det her, først og fremst, det er egentlig den formelen vi trenger. Og vi skjønner jo det at den termen der blir borte, eller ikke null, når vi ser på uendelig tid og evighet, så går den mot null. Og da ramler en her k-delt på r ut direkte herifra, egentlig bare ved stirremetoden. Og det er også en grunn til at de skrev det på denne måten, og ikke den andre metoden, fordi at her er det enda enklere å se hva den her går mot i den grensa når n går mot uendelig, enn det er den alternative metoden. Alternative måten å skrive på dette på. For hvis vi husker den alternative måten å skrive dette på, så var det sånn. Der. Og når n går mot uendelig her, hva går dette mot? Greier dere å se det på strak arm? Når 1 pluss r opphøyd i nt, altså når både denne, altså når dette leder der og dette leder der,
Når n går mot uendelig, greier dere å se på strak arm hva det der går mot? Er det noen som ser det? Altså, dette der, delt på dette der, går mot pluss 1. Jeg har så mye erfaring med grenseverdier at jeg ser det på strak arm. Men dette er litt vanskeligere å se. Jeg vil påstå at det her, å se at bare den ene leddet her går mot 0, er enklere å se enn å se at denne og denne til sammen, ja, minus den R'en her da, for den skal være utenfor. Jeg greier ikke å markere den bare. At den der går mot 1, det er vanskeligere å se, på, se og innse enn at denne går mot 0. Men igjen, det er dere som bestemmer. Hvis dere synes at dette er enklere å se, at hele den leddet der går mot 1, bortsett fra R'en da, så er det helt i orden for meg. Det er dere som bestemmer. Men siden vi her har bare 1 pluss R i NT-faktor, bare 1 plass, i stedet for 2, sånn som vi har der, så synes jeg at dette alternative måten å skrive nåverdien K0 på, synes jeg er bedre, fordi den er kortere, og vi slipper å skrive der 1 pluss R i NT flere ganger, det er bare 1 gang, og ikke minst det er enklere å innse at dette leddet går mot 0 i grensa når n går mot uendelig, det er enklere å se enn at dette går mot 1 i samme grense. Derfor foretrekker den ene metoden fremfor den andre. Men dere bestemmer hva dere synes er enklest selv. Jeg synes at nå er enklest. Så det her betyr, og da får vi plutselig en ny formel i fanget. Så hvis vi da går og ser på side 282, eller slår opp på 282, så ser vi at der har jeg formulert en egen setning, og så sier dere, uff, enda en formel. Ja, men vi trenger egentlig ikke en formel der, men vi vil bare få ryddigheten sin del og komplettheten sin del. For å få det her komplett, så har jeg laget en egen læresetning av det der, som sier noe om nåverdi ved etterskuddsannuitet, når vi snakker om evig tid. Altså når vi har uendelig. Det betyr, og da skriver vi opp læresetningen her nå. Setning. Når jeg skriver det her opp, nå er jeg på side 282. Og så skriver jeg bare at K0 er lik K delt på R. Og det her er setningen om K0, altså nåverdi, verdi ved etter an og evig tid. Skriver litt kort på tavla her da. Men et kort spørsmål. Det som står her og det som står der på projektoren, det er samme ting. Ja. En liten ting til. Nå kommer et stort poeng til ikke jeg ser det. Tolkningen her står ikke i kompendiet. Så hvis dere vil, så har vi god plass på side 282. Har dere ikke det? Slå opp der, side 282. Og så skriver dere ned dette her, for det tror jeg ikke står i kompendiet. Nå skal jeg forklare poenget muntlig. Og så vil jeg at dere skal bestemme hva jeg skal skrive på tavla. Hovedpoenget er her. Den formelen der, den kan jeg skrive på følgende måte. Jeg vil ta faktisk andre først. Evig tid. Hvis vi for eksempel har 1 million, og så setter vi 1 million i banken, og så skal vi ta ut et beløp, og leve på et beløp liksom, så vi tar ut ikke de 10 neste årene, sånn som vi gjorde han pensjonisten som satt inn 702 000 og fikk 100 000 utdelt. Men det var bare etter 10 år, og etter 10 år så stoppet det, for da har han brukt opp pengene sine. Da har han brunnet opp de 702 000 da. Men hvis de ønsker å ta ut et visst beløp,
hvert eneste år til evig tid, hva slags beløp det da jeg tar ut? La meg gjenta spørsmålet. Jeg setter 1 000 000 i banken, og jeg ønsker ikke å ta ut et fast beløp bare de 10 neste årene, for da stopper det jo. Jeg ønsker å ta ut et fast beløp til evig tid, og ta ut et fast beløp til uendelig tid fremover. Hvilket beløp, jeg skal ikke ha tall, ikke på jakt etter da, men hva det da jeg tar ut i hver termin, hvis jeg ønsker å leve på den millionen? Det renta, ja. Det helt rett. Det betyr at hvis jeg har 1 000 000, så kan jeg ikke touche den millionen. Og den millionen bare fastlåst der. Og det eneste jeg gjør ved hvert år, det at jeg tar ut bare renta som den millionen har oppspart. Og hvis du for eksempel har 7% rente, så blir ikke 70 000 i året på 1 000 000. Så kan jeg ta ut 70 000 til uendelig tid hvert år. Så hvis dere vil 1 000 000 i lotto, og så bare setter dere den i banken, og den lar stå der uberørt til uendelig tid, og renta 7%, la oss si det, det var ikke så mye da, men la oss si over 7%, så kan dere ta ut 70 000 til evig tid hvert år. Det er forutsatt at dere ikke toucher 1 000 000, og den står der låst. I det øyeblikket du begynner å tære på 1 000 000, da går det fort nedover, skal jeg ta og si. Og da vil du, la oss si at du da ønsker å ta opp renta og ta ut mer enn 70 000, da begynner du å tære på 1 000 000, og da vil det ta slutt en gang i tiden. Men hvis vi da bare skriver om denne gangen på R på begge sider, så K'en lik K0 ganger R. Så K'en her, det de 100 000, eller de 70 000 vi tar ut hvert år. Den her 1 000 000 vår som vi setter inn, og her renta. Men husker dere, når vi utleder renteformelen, så sa vi det at, ok, da tegner vi opp denne standardfiguren vår igjen. Tegner vi opp standardfiguren vår. La oss si at vi ser på 3 år igjen da. Sånn, sånn, sånn og sånn. Og så satte vi inn K0 i banken her, og så får vi K1 der, og så får vi K2 der, og så får vi K3 der. Så husker vi at hvis vi skal regne ut K1, når vi tar renteformel. Renteformel. Den utledet vi forrige uke. Sånn, så er det her år 1, år 2 og år 3. Så sa vi da at hvis vi setter inn her verdien K0 i børjan, og så spurte vi da hvilken kapital har vi totalt sett da et år etter. Jo, vi har jo selvfølgelig det vi satt inn, pluss rente. Og den K'en her, den kapitalen K'en, for eksempel 1 000 000, den forrentes i ett år. Så det vi får rente for i denne perioden, er den millionen K'en vi setter inn. Så renta her, det her, da spør vi, hva det vi får rente av i denne perioden her? Jo, her det K0 som lever sitt liv. Så det vi får rente av her er at renta her nå er lik K0 ganger R. Og det altså K0 vi får rente av. Og da ser vi at da tar vi felles faktor og så videre. K0 pluss K0 ganger R. Og så er K0 satt vi utenfor, 1 pluss R, oppe i det første, om du vil. Men det som hovedpoenget her er dette. At rente, sa vi jo, det bare K0 R. Ja, men hva K0 R? Jo, det rente. Med andre ord, når vi snakker om evig tid, hvis vi skal leve på noe til evig tid, så er det bare renta vi kan leve på.
Og da mitt spørsmål til dere. Hvordan skal vi formulere det her med ei god, elegant norsk setning? Det vi har sagt nå skal vi summere. Hvordan foreslår dere, og her står det ikke noe sted, så vi må bare bruke vårt eget hode. Her står det jo liksom bare matematikk og sånne ting, men hvis vi skal skrive det her, tolkning, på godt norsk, hva skal vi skrive? Ja, det er et godt forslag. Om vi setter inn kapitalen K0 et gitt tidspunkt ved år 0, så kan vi leve på renta K0 ganger R resten av livet. Jeg synes det var et bra forslag. Da er altså det her K-en. Det er altså det, er det beløpet. Hvis vi tar ut, lyst til å vise dere den figuren samtidig her, faktisk. Det var den figuren her. Og vi husker dere at vi så på et spesialtilfelle når K1 lik K2 lik K3 at vi tar ut samme konstante beløp. Så, hvis vi ikke skal leve på det her bare i 3 år, for det her er jo bare i 3 år, men hvis vi skal leve og ta et konstant beløp hvert år til uendelig tid, så betyr det at da må vi ha konstantene der nå. Så her. Som i K1, lik K1, lik K2, det kaller vi bare K, siden alle er lik, vi så på det spesialtilfellet, så er det bare renta. Hvis vi derimot ønsker å, hvis vi har 1 million, og så ønsker vi å bruke opp den millionen på 3 år, da tar vi ut både, skjærer vi en del av millionen, og vi tar ut renta, da får vi mye penger de 3 første årene, men så er det slutt. Så, godt norsk, dersom vi ønsker å leve på kapitalen K0 til evig tid, så er det bare renta vi kan leve på uten å røre kapitalen K0. Dersom vi ønsker å leve på kapitalen K0, kapitalen K0 til evig tid, så kan vi bare ta ut renten uten å røre kapitalen K0. Så kan vi bare leve på renten, parentes, uten å røre kapitalen K0. Uten å røre kapitalen K0. Skriv det her på side 282 i kompendiet, der tror jeg det er plass. Da kan vi sette det her i en liten ramme, tror jeg. Der. Tolkning. Bare et liten ting som slo meg. Hør hva dere syns om det her. Nobelprisen. Det gis ut hvert år. Og det gis blant annet også ut i økonomi. Det baserer seg på at en Alfred Nobel, som var en svenske, tjente enormt mye penger. Så satt han det av i et fond, litt forenklet sagt da, så satt han det inn i et fond, la oss si flere milliarder, jeg vet ikke hvor mye det er, jeg aner ikke, men la oss si at det er flere milliarder. Så satt han det i banken og låste dem i banken. Og sier det at de 10 milliardene, det er ganske mye penger. Eller jeg vet ikke hva det er da. Men la oss si, de 10 milliardene, de skal låses i banken til evig tid. Og det eneste vi gjør, er å ta ut renta.
Det betyr at Alfreds minne og Nobelprisen kan tas ut og finansieres hvert år bare på renta. Jeg tror nok det totale bildet mer komplisert enn som så, men det gir essensen i det vi nå snakker om. Så hvis vi låser 10 milliarder og sier at den får du aldri touche uten å røre kapitalen K0, så kan vi leve på renta, så leve Nobelprisen på renta. Og det finansierer hele kalaset. Betyr det at de prispengene som blir, at den varierer med renta? Da godt spørsmål. De prispengene som de varierer de med renta? Nei, det tror jeg ikke, for jeg tror at 10 milliarder så mye at den millionen han får, jeg tror han får en million svenske. Den millionen han får, altså de får mye mer rente. Så om det blir litt variasjoner, så vil ikke det variere. Det er fast en million hvert år. Jeg tror det det på hver enkelt Nobelprisvinner. En million svenske. Men jeg tror også renta så mye, mye større. Da. Og med 10 milliarder så får du kanskje mange, mange millioner i året. Så da prispengene bare en liten del av. Så det er ikke følsomt for renta i den forstand at du kommer ikke ned til beinet så fort. For 10 milliarder så mye penger at renta gigantisk. Du verden, hvor mye rart som ligger bak den formelen her. Alt det vi har snakket om nå ligger her. Eneste vi har sagt nå, det satt ord på den formelen her, å forstå formelen. Og det dette som matematikk. Den kompakte formelen her, den sier, skal jeg til å si, mer enn 1000 ord. Her ligger evig tid. Her ligger hvor mye vi må sette inn i banken for å kunne ta ut kapitalen K hvert år. Og her ligger faktisk også renta. Og renteformelen ser vi innebakt her. 1 pluss R her nå. Det er jo den som står, faktoren som står her. Rentefaktoren 1 pluss R. Den ser vi jo faktisk igjen her nå. Så renteformelen ligger faktisk innebygd her. Ja, og så ser vi at ja, dette er jo geometrisk rekke. For dette er jo den der 1 pluss R oppe i NT. Jo, det er geometrisk rekke. Dette her er det som er behind the scenes. Og så er det tolkninga. Alt ligger her. Med andre ord, forstår vi matematikk, og forstår den formelen her, så er vi plutselig kanongod i finansmatematikk, logistikk og petroleumslogistikk, og andre disipliner som vi anvender matta på. Slå på side 285. 285, alle sammen, så skal vi gjøre en ting der. Og så slår du opp på den formelen der, på side 285. Og så ser du, nei, nå har vi fått igjen en ny formel. Nå har vi fått igjen en ny formel, og den formelen, den nye formelen på side 285, den ser sånn ut. Da vil jeg at dere skal rekke opp handa og svare på spørsmålet. Hvorfor er ikke dette der en ny formel? Hvorfor er ikke dette der en ny formel? Og svaret står på tavla. Vi sa jo innledningsvis at det som vi har visket ut her, som stod her før, var hele kapittel 5. Og det jeg startet forrige timen med, det som stod her og som jeg visket ut nå da, det var hele kapittel 6. I lys av det, så spør jeg spørsmålet. Er dette atter en ny formel? Eller er det bare repetisjon? Helt riktig. Og det å si her, det er bare det at det er den formelen her. Det er bare at de har
I stedet for å løse med hensyn på K0 alene, så løser vi med hensyn på K'en alene. Så denne formelen her, da må jeg spandere på å sette en ramme rundt den formelen her. Her er formelen. Den formelen her, så sier noe om hvor mye vi må sette inn i banken for å kunne ta ut hvert år 100 000 eller whatever. Når renta er, den er gitt med denne formelen. Men hvis vi spør spørsmålet, gitt at vi har satt inn, la oss si da, sånn som Alfred Nobel da, 10 milliarder. Det er stort tall da, mye penger. La oss si at vi har 10 milliarder. Skal vi ta og regne på det? Alfred Nobel, han kan sette, la oss si at han har 10 milliarder, og så er renta 5%, la oss bare si det. Hvor mye kan Alfred Nobel, sitt minne, Nobelprisen da, ta ut hvert år? La oss regne på det. Jeg har ikke regnet på det, så la oss prøve. Da bare tippet vi at de har 10 milliarder, det er bare tatt fra himmelen. La oss prøve. Alle tar kalkis, så prøver vi sammen. 10 milliarder, hvor mye er det da? Oi. Kan vi se, 10. Det her er 100 og 1000, 10.000, 100.000, 1 million. Og 1 million, ta her 1 million, 10 sjette. Og så 10 millioner. Da har vi 10 millioner. Kan vi se? 10 i sjette, det er 1 million, sant? Og så hvis vi tar pluss 1, så er det 10 millioner. Pluss 1, så er det 100 millioner. Og pluss 1, så er det 1000 millioner. Og 1000 millioner, det er 1 milliard. Så de 10 opp er det 6, 7, 8, 9. 10 opp er det 9. Det er 10 milliarder. Nei, det er 1 milliard. Og skal vi ha 10 milliarder, så er det 1. Da er det 10 opp er det 10. Hvis det var 10 milliarder. Så la oss gjøre det. 10 milliarder, 10 opphøyde, 10. Og så tar vi en formel der. Ja, skal vi se. Tar vi en omvendte formel da, som vi hadde i sted. Bare skriver den opp i. Tar og skriver den opp her nå. Så vi har den foran oss. Det er K er lik K0. Og så er det, så kommer R'en oppe, ser du det? At han bare bytter da, liksom snur på hauet. Så kommer R'en øverst og den der nederst. Så blir det 1 minus 1 delt på 1 pluss r opphøyd i nt. Det er formelen. Sånn, så setter vi inn det, og så sier vi at renta er 5%. Prøver vi det. Der, og så ganger vi med renta. 0,05 delt på parentes. 1 minus 1 delt på 1,05 opphøyd i. Nei, vi trenger ikke det, da går den her mot uendelig. Så står det bare K0 der. Så vi trenger ikke det engang. Så enkelt er det. Vi skal ha det her til evig tid. Ikke sant? Så det er bare renta vi skal leve på. Ikke sant? Vi skal jo, Nobel skal jo leve til evig tid. Så det er faktisk bare renta. Så hvor mye rente får vi da, på 10 milliarder? Og 5%. Det er, oi, det er 5, og så er det 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Så rente per år, 5 ganger 10 oppe til 8. Nok, la oss si det norske kroner, ikke svenske. Ok, 10 i 8, kommer ikke 1 million da? 10 oppe til 6, ja. Så da er det her 500 ganger 10 oppe til 6 nok. 500 millioner i året. Det rekker til, til å gi deg en million hver, altså. Vi kan til å ha en god fest etterpå, altså. Så det betyr, skal vi leve på renta hvis vi har 10 milliarder, og skal leve på renta, bare leve på renta, så kan vi ta ut 500 millioner i året.
hvis renta er 5%. Så vil jeg se på et eksempel her. Da vil jeg at alle skal slå opp på... Så den her nå, formelen her, den ikke noe ny. Den formelen her, det bare, den sier bare det, at dersom vi ønsker å finne et uttrykk for K-en, som det faste beløpet vi tar ut hvert år, så det bare å snu på formelen. Men la oss se på et eksempel. Alle slår opp på side 286. 286. Det eksempelet skal vi se på. 286. Du har 100 000. Vi med? Skal bare gå gjennom kortet her muntlig. Du får 100 000 du kan avse når du setter i banken, og vi antar at renta er 7%. Du ønsker å bruke terminbeløpet, det 100 000 her. Du får utbetalt til godteri og snop. Høyrentekontoen har en årlig kapitalisering av renta. Første utbetaling skjer ett år, det vil si en termin, etter at du har satt i den 100 000. Hvor mye kan du i fremtiden ta i hver termin? Det vil si hvert år i all fremtid. Så oppgave A her er sånn evighetsgreier. Men når det evighetsgreier, så er det bare renta. Så det betyr, hvis vi ser bare på svaret, så skjønte vi hva svaret var med en gang, fordi at når vi snakker om evighet, så må de 100 000 stå låst til evig tid, man lever bare på renta, og det er 7 000 kroner. Så hvis vi har 100 000, og låse det i banken, så kan vi snope årlig for 7 000 kroner. Greit. Neste spørsmål. I stedet for å få utbetalt til evig tid, for du lever jo ikke til evig tid, det må så ærlig man jo være, så ønsker vi at, ok, jeg ønsker å ta dem 100 000 og brenne dem opp på 20 år. Så jeg vil ta dem 100 000 og bruke på snop de neste 20 årene. I stedet for å ta evig tid-greia. Og da spør vi hva det blir. Og da, når vi skal svare på det, da må vi bruke den formelen her. For da blir ikke det her null igjen, for da blir det her n lik 20. For vi ønsker å ikke bare ta ut renta, men også, vi ønsker også å tære litt på de 100 000. Og siden vi ønsker å tære på de 100 000, de neste 20 årene så setter vi inn n lik 20 der, og da får vi ut hvor mye vi kan ta ut hvert år de neste 20. Og da, når vi setter inn det, så får vi 9004. Da får vi 9004. Så vi har to alternativ. Alternativ 1, vi kan snope årlig for 7000 kroner til evig tid. Eller punkt 2, vi kan snope for 9004, men da bare de neste 20. Og etter de neste 20 årene, så er vi blakk. For da har vi brunnet opp, i tillegg til renta, så vi har brunnet opp de 100 000. Så hva har dere ville valgt? 7 000 til evig tid, eller 9004 i året på snop, bare de neste 20 årene? Hva har dere ville valgt? Evig tid eller 20 år? Evig tid? Ok. Men du lever jo ikke evig, så det er jo ikke noe vits for det å ha det etter den tid. Ok, arven er jo, ja. Ja, bra. Det er et poeng. Da blir det mye snop på ungene dine. Jeg blir her i neste time, sammen med hjelpelærer, og øving 6 har blitt lagt ut. Den er lang, så dere skal få mye hjelp av meg og hjelpelæreren, både øving 5 og øving 6 i neste time, så jeg håper dere blir her.